fredagsmorgen og Hurtigruta Nord-Norge ligger ved kai i Harstad. Og her er en av de andre hurtigrutebåtene, tror jeg, tar ikke feil. I hvert fall, og der er en ute i kano. Ellers så prøver vi å få med Finnmark-sendinga via radioen der. Ellers så åpner det vel chatten om ikke så om klokka ti, rundt klokka ti. Men det er de som deltar på den via Twitter, så langt jeg kan se. Og i og vel ikke med i den, ja, ikke havna før, men før der i. Der igjen var det Sortland, sånne anløp, og jeg fikk med meg det som skjedde der, før den gikk videre til Risøyhavn. Men i hvert fall fikk jeg med meg litt i natt, og så er det på tur til Finnsnes etter hvert. Og den er vel noe forsinket fra Harstad. Men det ser ut som i neste Finnsnes. Og første gang jeg var i Finnsnes var i 1963, sommeren 63. Da var jeg besøkt der. Bodde hos min tante på Finnsnes, søster til min mor, og vi var noen uker der faktisk. Og flere ganger var vi med for søskende barnet på kaja på Finnsnes, når Hurtigruta kom, minnes jeg. Og det var jo veldig morsomt og spennende å se når den både kom og når den gikk. Og om noen timer, i 11-10 eller noe sånt, så er tilbake i Finnsnes og kan følge med derifra og mimre tilbake til gamle dager. Vel, da er det mandag, faktisk den 20. juni. Så da ønsker jeg alle en riktig fin mandag. Og i morgen tidlig så kommer vel Hurtigruta etter hvert Finnmark. Det er havøysen, og på dagen kommer de, ja, kommer de fleste havøysen, og etter hvert kommer de på dagen til Honningsvåg. Og jeg er kanskje litt, skal jeg tenke litt på om jeg skal kjøre utover til Honningsvåg for å få med inntrykkene fra kajen der når de anløper. Vi får se.